Press RB to launch fireworks at unsuspecting victims. Wow. Velkommen alle sammen til Goat Simulator 3 med Splintner. Hei. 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 Oh, nei, ja. Au, jeg er solid førstegrads forbrenning. Jo, uffa meg. Ja, vi har gledet oss stort til dette her. Han er en haj på skateboard. Ja. Ja. Da måtte du bevege deg på. Jeg skal bare ligge under her. Ja, da blir det grillet haj til middag i dag, da. Grilled haj. De flyr av gårde. Vi ser hva som står på i eksplosjonen. Et hjerte. Den kommer tilbake. Ja, jeg har til. Jeg har til. Han går med deg. Jeg vil være med. Se nå. Jeg hørte bare sånn. Ja, men se, jeg kan også spise han. Kan du det? Ja, han lager sånne etelyder. Ja, ja, ok. Ja. Jeg vil være med, ja. Jeg vil. Haj mot en tug of war. Ja. Kongen min! Jeg tror det. Nei. Vi går rett til denne byen fra onde Dr. Deep. Dr. Deep? Var ikke det en sånn blåfilm der fra 80-tallet? Jo, det var en voksenfilm hvor det var en doktor som het Dr. Deep. Det husker jeg. Vi ser vi kan finne noen å redde her. Ja, vent da. Hei! Jeg tok ride along! Åja, hva er det? Gjorde jeg ride along? Hålen din henger utfor! Jeg kan gi deg boost da, selv om du som kjører. Er det jeg som kjører? Åja, oh, ok. Ja. Nei! Hjelp meg, en krok! Hva er det som skjer? Jeg er varm! Satan, det gjør ondt i kroppen min å le. Splinter med syk, stakker. Det skal sies at jeg er ikke helt frisk i dag. Jeg tror jeg har fått meg selv en influensa, så jeg er litt sånn overglatt. Cheerio! Gud! Jeg kommer til å dø her! For meg. Ja. Nå kommer jeg for å ta deg. Au! Hva er det som skjer? Du satt opp på salen. Nei! Au!
Jeg sleiker deg mens jeg sitter opp her. Kom deg av. Ha deg av meg. Bye bye. Der forsvinner vi igjen. Wow. Oh god. Jeg skal... Au! Der. Jeg skal ha satellite dish. Hvor er du, han? Der. Au! Bommen slår meg. Ah. Du får FedEx-medarbeider bort deg, ja. Jeg vil ikke opp på det her. Du skal inn i alle satellitten. Ombord. Ok. Gud. Jeg backer locken. Hæ? Jeg lurer på å backa locken. Åja, se her, ja. En haj på skateboard. Det er jo helt alldeles det. Au! Oi, her er det et hopp. Ja, oi, ja. Au! Kom her med den bilen. Du må finne en bil. Nei, ja. Jeg trenger ikke bilen. Kom, bare haj på skateboard. Se på meg nå. Åh! Jeg sleiket deg. Jeg skal inn her. Du skal inn her? Nei, ja. Nei, men det var en bygning her hvor det var... Det er helt umulig gøy, dette her. Tror du jeg får plass i denne bilen her? Wow! Jeg går også som bil. Den er electrified. Er det du som har gjort det? Min også heter Lackfisk. Nei, ja! Hvordan... Åja, dette var campingvognen. Oi, en kanon! Jeg fant en kanon! Der må undersøkes. Ja, jeg vil være med. Ok. How to use it. Oi, jeg ble sparket av Oliver Watson. Son of a bitch. Headbutt glass. Sikkert en god idé. Jeg kommer. Nei, ikke begynn med det der tullet der med meg. Rampage, I'm going postal. Au! Whistleblowers. Put those noisy whistleblowers behind bars. Hvem er det? Jeg vet ikke. Det kommer opp her nå. Police department. Whistleblowers. Jeg går til politiet her og anmelder disse her folkene. Hei! Du! Unnskyld. Kan du vise meg veien til doen? Ok, det er der borte, ja. Ok, jeg får ta turen inn der da. Hva er koden på dassen? Ok, jeg skal huske på det. Oi! Jeg fant noe. Trinket.
jeg også vil ha sånn. Ja. Ok, her er sånn avhørsrom. Jeg tipper det var ikke sånn de som får seg dagen skulle ende. Ok, jeg ble spawnet inne i salen. Jeg vet ikke helt hvor da. Au! Oi! De inne i salen, de begynte å grave seg ut derfra. Au, hva faen er det som skjer? Hvordan faen kommer vi ut herfra? Jeg måtte litt av rekkevidde på det hornet ditt. Jeg må ut her! Jeg er innelåst! Mens du prøver å finne ut av det, så skal jeg finne disse whistleblowerne. Det er et hull i veggen her. Hva har vi her? Jeg fant en fluktrute, skjønner du. Ja, det kommer ut kloaken her. Ja. Vassa gjennom. Der var du. Se her, ja. Ok, jeg er ut herfra. Jeg fikk klaustrofobi, altså. Hvor er de whistleblowerne, da? Put those noisy whistleblowers behind bars. De lager sikkert masse lyd, da. Ja, bare følge noe sånn her fløytefolk. Sikkert. Jeg må bytte over til gate. Oi, hva er det for noe? Er det en av de? Ser du der oppe? Ser du den blå greien over oss? Den er laseren? Ja. Hva er det for noe? Jeg tror ikke det er det. Sjekk han er karen her, da. Han er hun. Det er running on the spot. Nei, jeg vet okay. Ikke hvor de der er. Bye bye! Ikke lek med fyrverkeri, sier de. Her. Jo, her. Det er disse tre som er avbildet her. Tinkerbell, Big Bad Wolf og Goldilocks. Ok. Hvordan skal vi finne de i denne byen her, da? Nei, de alle går jo med røde frakker, eller røde vester, ser de ikke om. Med hvit krage. Aha. Kvill og hokskiski. Det var litt av et navn på denne fyren her. Hobo Couture. De har boss på salg! Kom inn, man! De har boss til salg! Det er sånn en mystery gift. Du vet ikke hva som er oppe der, men du vet i hvert fall det er boss. Ja. Det er handlevognen. Fake news! Oi! Ja! Bindle? No gear unlocked. Ja. Kan vi kle oss ut som Espen Askeladden? Jeg må ha med noe boss. Boss på tilbud. Boss på salg. Snakk om å spre rabis blant innbyggerne. Du klarer hva når du trykker på denne bæ-knappen, så gjør han det nå. Spydde opp en eske! Jeg må prøve det. Det kommer en masse rad ut av disse her. Han døvet! Ja.
Jeg skal råtte brød inn i luksbutikken her. Jeg skal få pasta denne butikken. Bakkassen med deg. Ikke så veldig fin butikk nå lenger, he? Nei. Oi. Go to the goat castle to receive reward. Ja, goat castle, ja. Hvor det er? Ja, det gjør det etter hvert. Ja, hvor det er nå, det vet jeg ikke. Men vi har vel gjerne et kart her. En annen plass. Map. Hvor han var det da? Det var jo helt på... Imperial Mausoleum. Er det det der? Jeg prøver å finne det, men jeg... I don't know. Det er jo ikke markert med noe, så vidt jeg kan se. Nei, du må vel sikkert bare lete deg fram. Men sånn. Nå er jeg en sånn gentleman attire nå. Snazzy! Very snazzy! Nei! Hvordan fikk du det da? Nei, du måtte inn i en av disse garderobene inn i Lux. Wow! Nei! Han kastet meg nå! Nei, ja! Helt! Du skal palle meg inn i buskene! Let's get the hell out of here! Ja! Flykt! Jeg vil ta tur i den handlevognen. Ja. Ja, da. Go big, now go home. Hva er det du har gjort nå, da? Vet ikke, jeg bare gjør masse ting. Lås opp masse klær. Ja, det er det vi gjør, da. Hvor faen ble du av? Au, jeg ble overkjørt av politiet. Sånn, er det kommet tilbake til geiteslottet? Ja. Jeg får bli med, da. Ja, hvis jeg tar fyr på... Han er politimann, han sitter enda ved siden av meg. Nei, hva skjer? Oi! Bilbrenner! Bilbrenner! Helt! Jeg har det nå! Bilsvever! Jeg må ha koffer! Hopp! Au! Det gikk ikke så bra. Nei, det gjorde ikke det. Jeg må snu. Jeg må ha wide berth. Ja. Jeg er med her, jeg går på slep. Crashed into Pilkburgers tow truck. Det var ikke så veldig stilig for meg det da. Jeg smeller i alt her bak. Jeg så det var du som fikk det hoppet. Ja, ok. Her er det derby. Oi. Jeg vil være med. Jeg synes det er sånne derby-biler her. Ja. Grab a bil. Nei, ja! Haha! Det var jo nesten litt unødvendig gøynt. Ja! Jeg skal vinne etter reise!
Ah, come on. Bullshit. Bullshit. Au. Ok, det er andre bil som kjører. Den er jo støtt i veien. Nei, jeg vinner ikke. Nei. Jeg liker at alle biler har boost. Det er så jævla fjas. Det er liksom... Du finner den mest loffike bilen, en sånn Toyota Starlet, og så har boost i seg. Det er så unødvendig, liksom. Ok, hvor er det der geitetårnet nå, da? Har du peiling? Følg meg. Jeg tror jeg vet. Get in the beam. Nei! Du skal alltid hive meg ut. Ja, men jeg skal jo ta ride along. Ja, du må holde inn i, da. Åja, det er det som er kluet. Ja. Sånn. Ok. Jeg liker det hodet ditt henger ut for. Ja, vær ned. Fantastisk idiotisk. Jeg må bare gjøre sånn at det her. Jeg skal være Tony Shark. Med Fedora. Ja, det gikk jo bra. Ja, vi hadde litt mindre uheldig, men vi hentet oss fort inn igjen. Han ble forbannet. Kom an, nå sprenger han. Den eneste måten vi har å rette opp biler på, da får han til å sprenge. Ja. Ok, ok. Ja, det var jo her, det var her disse flyktefolkene hadde plassert esker overalt. Ja. Her er en av de. Men, ja. Map. Go Tower. Der er Go Tower. Place Waypoint. Ja, jeg har det. Det er 730 meter unna oss. Ja. Vi får bare ta beina fatt, eller vi får bare ta fene fatt. Ja, du... Helvete, du beveger deg bra fort, altså. Er det noen sprintknapp i dette spillet? Jeg tror det er inn med venstre stikken. Ok, min løper ikke noe fortere, da. Ok. Nei, han... Tony Shark er bare naturlig rask. Ok, det er sliking. Det er den. Ok, det er ragdoll-knappen. Wow! Ok, noter deg selv. Ikke løp på bananskall. Yes. Yes. Skateboardet var igjen her. Ja, sklei som faen. Hvordan... ok. Ja, vi får gjøre sånn som du gjør, tenker jeg. Oi, han har brakk halve beinet sitt. Ja. Geiten min, han brakk tungen sin nå. Oi, han brakk øret sitt. Ja, det er en hammerhai, det der. Eller? Ja da, det er en hammerhai. En veldig derp. Han ser veldig retardert ut. Han ser jævla kul ut, synes jeg, men... Han gikk full retard. I går, når du hadde de der... Ja, vi spilte dette litt sånn off-camera i går. Da hadde du gummistøvler på deg. Det var litt sånn retard-touch. Ja, veldig da. Rosa jeg gummistøvler. Jeg kan alltid klapse det på igjen, sånn. Veldig, og så... Åh, det går ikke an. Sikkerhet først, sant? Men her er høytårnet, geitetårnet. Ja.
inn med oss. Kan du... Jeg lurer på om du kan fikse dette opp, jeg, til, til det du selv måtte ønske, altså plassere ting. Jeg tror ikke jeg gjorde noe sånt i den første videoen jeg lagde om dette her. Nei. Hvordan gjør det da i så fall? Jeg tror du må bort til denne glødende døren der, så må du låse opp noen ting. Jaha. Gather all players. Kom bort her. Ja, men bare vent, før jeg gjør det. Jeg bare ligger og chiller oppe på spisebordet her. Ja, jeg får se på det. Receive reward. Ja. Hva kan det være? Ok, så vi skal låse opp den døren. Det er det som er klue. Oi! Oi, oi, oi! Wow! Se her, ja. New gear is available to buy. Jeg fikk achievement private club. Helium Havoc? Hva skal det være godt for da? Helium filled darts? Ok, greit. Jeg må ha den. Jeg skal gjøre triks med... Nei. Bare se opp noe pilt. Ja. Ja. Se rett opp. Ja. Og skateboard! Extreme! Double front flip! Jeg vil se på meg når jeg skal gjøre det da. Backflip! Jeg har helium... sånne greier på meg nå. Jeg vet ikke hva de gjør, men det blir sikkert gøy. Double front du, flip! Double front okay. Flip! Se på meg nå. Jeg går på med en skikkehjelm i tilfelle jeg skal ødelegge kraniet. Double front flip! Damn it! Det ser så jævla fjas ut! Du er en haj liksom, den halen bare flagrer og herjer på. Ja, men... receive reward. Har vi fått reward nå da? Vi fikk jo flere sånne notifikasjoner om det da. Ja, jeg skjønner ikke helt på det, skal jeg være helt ærlig. Jeg får gå inn og så kikke litt på... rehooves. Forgotten sorority. New goat order. West instincts. Pin an instinct. Ja, det er... Det er en sidequest. Pin an instinct. Ja, men vi kan prøve oss på det. Jeg må bare customisere litt grann her. Ja, vi har fått noe flere ting her, ser jeg. T-skjorte og elf-tunik. Du har 720 double front backflip. Ja, vi har fått en pyjamas også. Ja. 720 double front flip, så jeg må flippe fremover samtidig som jeg går til siden. 720 double front flip, du må rundt, hva blir det? Du må rundt to ganger, og så må du fremover to ganger. 720 er jo da 360, det er jo rundt en hel gang. Ja. Så du må rundt en og en halv gang, blir det det? Eller to, tre, nei, to ganger. Du må rundt to ganger, og så må du fremover, en flip to ganger. Ja. Det er det som... Jeg leste. Det er våpen at du kan få på ryggen som heter gumshot, men du vet meg, jeg leste cumshot. Of course. Ja, ja. Ja, nei, men skal vi... Skal vi se, pin an instinct.
Hvordan gjør instinkt? Der er de. Pinion instinkt. Reach, equip something in all wardrobe slots. Ok. Åja. Sånn, nå har jeg pinnet en instinkt. Og så må jeg equippe noe i alle wardrobe slots. Ja, jeg kan jo ikke gjøre det som haien, men jeg kan jo gjøre det som geiten. Du har 720 double front og backflip, så... Ah, fuck it. Yes, jeg har en TV på hodet da. Ja, jeg ser det. Se på meg nå. Men jeg er inne i denne, jeg er inne i denne skjermen. Nei, ikke for det, ja. Ikke for det. Jeg skal i utgangspunktet bare ta dette greiene på, og så ta det av igjen. Fur. Stunt it. Har jeg gjort det nå? Ja! Ok, du er nødt til å prøve den TV-en. Da blir alt jævla weird. Ok. Og ikke på nødvendigvis på en bra måte. Ok, har jeg låst den opp da? Ja, jeg tror du skal låst den opp nå. Jeg kan ta en eggplant i kjeften, og det ser ut som han går med dildo i kjeften. En haj med dildo i kjeften. Du vet, det finner all slags mulige rare ting inni hajer hvis du bare klapser opp magen på dem, sant? Ja, ja, ja. Så finner du en dildo inni magen. Du tror du skal finne det vanlige, sånn som bilskilt, men du finner en dildo. Hvor? Jeg vet ikke hvor TV-en er, jeg. Inne på head. Ja? Der er den. Television. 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 TV, TV, TV. TV, TV, TV. Nei, jeg har ikke noe TV her. Ok, ja, da låser vi sikkert opp ting. Ok, jeg har en light machine gun. Lights machine gun, er det faktisk. Lice machine gun? Nei, lights machine gun. Ok. Altså, han skyter lys. Oh, yeah. Near a wall to spread holiday joy. Ok. Ok, det har skjønt jeg ikke meg helt på. Ja. Lofik. Ja, der var Lofik. Da vil vi se, back. Vi kan prøve noen av Helium Havoc. Skal vi gå ut herfra da? Og så... Ja, men... Berten sa til meg i sted, og hun lurte på om jeg kunne hente jentunge, så jeg sa ja, men det er ikke så lenge til. Hva er klokken egentlig? Ja, men vi kan gi oss for nå, og så komme tilbake til det en annen gang. Å, oh, ja, ja, ja. Absolutt. Jeg vil. Ja. Jeg vil bare... Jeg må finne ut hva den helium-greien gjør. Ok. Jeg må bare inn i... Ok. Hva er greia? Du må se hva den helium-greien gjør. Å, ja. Ok. Au! La oss finne et menneske her. Kom, bli med meg. Ja. Skal vi se, her har vi. Bare følg med. Hei! Skal du sparke meg? Au! Jeg blir sparket av Cold Brand. Hvor flyter han da?
Jeg må finne bil, for jeg har en sånn der, jeg har en sånn der greie på huet som skal pimpe de visst. Ok, jeg skal T-raktor. Ok. Den gjorde jo ingenting. Jeg liker det. Du ser skateboardet hans på siden der. Ja, ja, ja. Og med det så ses vi neste gang. Håper dere har likt denne videoen her og vil se mer. For det kommer nok sikkert mer av da. Og, ja, absolutt. Ja, så ses vi snart igjen. Adios! Ha det bra! Jeg skal bare ødelegge T-raktor.